Hur som är det här vid kavbaten nu? Han är där. Ja, det har du tagit bojlat av det. Mer var det inte. Ja. Meira var det inte, det skriver om det. Ja. Det är det. Och med öron ständer här i havan. Fingo kav bottentråle. En av 50 meter fra skipen og så måtte det tårn stinga opp på vannskorpen. Og brottelig kom nekka øyelt opp på sjøen. Det så ut som en hekk og reiste seg ur haven. Løt og sattne la en kavbat og tatsa dem. Hetta hadde det ikke drømt om kunne hende, at en kavbat skulle komme trål. En dag var leiden av gulvet til ånd og Olav Hansen med vei. Jeg visste at han som unge sjøma var utfyrt en løgn om tilbord og spurte, og hadde greia meg fra hendingen. Hesson hei han ikke møtt. Olav var med ung og føtter i skjeidret, og han har bo alt sitt liv med vei. 4 år gammel mistet han pappa, først vid Trålaren og Nutjaberg. Badchansar var da bare 2 år gammel. Nu var Mr. Negva menn under settene hans var der. Jeg bygden var en av tæmne landen, og vi var meina strakt. Så spør jeg deg sånn, du slyser han hadde? Jo, jeg har lyst det, jeg har glemt det. Ja. Mamma og de ikke sånne skulle få til kjøss, og det var vel skiljande. Kjelkeren, at han mest mannen satt en fast og kjøen. Når tid så er dette ser han her. Kost Olav Remmes pappa, han var badnaren og kortene gå, fatast litt verden ekon husen. Men det klarer av seg. Heim hans har stått tatt ved skolen. Sandrene bygdene var store, så at hans spilleplass var for det meste. Her ser man vi jo rumpet noen, så da spør jeg da. Ja. Ingengur. Før til skips. At han var gammelt. Nå er det da begynnende. Hva var det chips vi kvar jo? Vi kvar jo, kvar sitter vi? Nøyberg. Det var 18 år. At Olav var ikke ført til skips før når han var 18 år, kom mest av at mamma og han ikke domte det, men han får så kort ned sted. Første skip jeg minst det, vi var kåltrålar Nøyberg med over. Dette var senaste turen som trålar gjort, leien la ned til Granton etter Kåli. Og i den Granton ligger tatt vid Edeborg. Det tog bare 5 minutter vid bussen jeg kører her. Ikke var vanligt å ferast utan land, da tog togjen og utan lands. Hei, Olav hadde omgatt vært jo av. Det kom litt i bøynen og hele vik. Sagt var dette komst av kranen var våren og i Olav, men onker hei ildkronen om at mennene som arbeider her hadde tid til seg en stått av sommerstekt nå vekkere var så godt. Kåle var så loss ombord. Det kunne bare være 1 eller kanskje 2 tomer kubber etter. Annars var alt skipet fyllt opp i kål. Det er ena for løst fra Bridge var kausen sett beileis til fiskeskap oppe ved Nord-Nord. Dette var en stor oppleving for unga mannen å suttje et helt annet land og annet landslag. Solen her nord for unga til nye om sommeren. Her sitter du innan kjærs og lagt var inn i Lofoten og takka lås ombord. Her begynte jeg han så sjålur. Og i 1988 var Olav i Trålaren Høafoss. Dette var reisen senaste turer og i Tanntrålaren kjørt. Og i 1988 var han ved Jupiter, så lå i Taljewa i kjørtes til eisen senaste turer til Heseskipet. Tog i Trålaren for nere selja kom han ikke atter til farger, men var selgt som gammelt jaten. Olav teker til at han lukket som felt i som 3 mot skipen og til grævar. Nå er han til trus for Olav i Tindal. Her ombord for tilbordet fram, så fikk vi å leide Olav opp. Han sylte ved Tindalene, og vi holdt 3 år. Tykk du opp her? Ja. Vi holdt 3 år. Ja, det var det Tindalor. 5. Vi holdt 3 år var...
Så nu för det kan få bo här. Ja, jeg hadde at det var rett. Ja. Tindalmer var koltrollare som var ombygd til oljeføring. En annan trollare herborgen var eisen ombygd og fikk motor. Det gikk kortene ikke ans vel ved fiskapet til Tindalmer som til herborgen. Og i alt du fiskar i meiran. Også til dette var helst hånd at herborgen hei motor og tog større maskiner. Og en salskatur av sommer i 1922 av Norrbankan var mannen kjenner Tindalmer ute for en løgn og tilbud som vi ikke vet om at nekar oppleve av år, og her hver med oss stod undrande hva det var som hendte. Det var vaktaskift av midnatt. Skipet tåa til det samme trollet. Brottliga kom der faster. Annars kom trollar skjolda faster her alene. Til bottnerne nego bedre enn at nu i Grønland. Her han negvastan i ringer og trolig ofta kjøper faste botten og skrattnar. Men det var ikke så mye ut til at her var faster. Trollaren var eisen drien etter reiv. Onge med av skilte hva dette var fyrir neka. Meira fer var setta skipet fyrir at halde motor, men det gjør de unga mån. Det var bare drittner etter hele. En norsk trollbate som var av Øysviska vei og la tatsa at han kom nå tvert fyrir, så veirane til honom kom opp et veiron til Tindalmer, men veirane til norska baten var jo ikke kikkeri en luttle finker og en mann. Der kom opp på rullene her, der kvett og stav, og så var norsk baten leiser. At Tindalmer hilde å ta fram av baksas betrolet. Der kunne ligge en halva tøyme til langer. Skipen rønte så av venta skipen og fyrir at der kunne sykla over av ved. Det hette var ikke rett som der var kommet ut fyrir. Etter å ha vent skipen var rønt vi spelen og nativa vi fotlare fer så at der fikk veiren inn og trolig av båret. Og brottliga. Olav sier at han ser til fire ser enn. En 50 meter fra skipen så tar et tårnsting opp ur vannskorpen. Og så gjerne kom nekka øyelt opp ur sjøvnen. Det så ut som en hekkur rastes ur haven. Løt og sattne la en kavbat og tatchat han. Dette hadde det ikke drømt om. Kunne hente at en kavbater kunne være gående troll. Veirane var konner bav med han tårnet, og hadde fengt kavbaten djupt ned i haven. Kavbaten ikke sloppen opp for no. Gjør det opp her nå. Ikke opp for veiren, tog la han faster her. Jeg tror han ena forhala inn, kjever han opp som en størk kvaler tatt ved skip. Hva skulle skiperne Tindalmer gjøre? Han sette fotla fer bak for at han ikke skulle bresta sammen ved kavbaten. Ta slettna i veiren 18 og glapp av. Forveiren glapp eisen av kavbaten og vi bolter og brak. Tog han gelentaren og anna viser i havet. Kavbateren var nå leiser og stevnte fra ham. Bant fram rundan hei Olav kjøpt seg en myndatøl inn i Hammerfest, som la fram i lugaren. At skipsfellet sier ut av han, skal jeg ikke fære etter myndatølen tjata og teka en av mynd av kavbateren? Jo, det kan du godt svære i Olav. Hese lev så fram etter tølen og rann på bakkan at teka mynter. Men da var kavbateren kommet neka fra ham. Mævren tog kortene mynd av honom, men hon gjør det ikke så gøy som han kunne huske seg. Olav sier til at en mynd bedre enn ikke mynd. Tårene satt til nok så tydelig, kavbateren var. Bæra komen at stått pette fra teimen, så får han under kav, og der så han ikke atter. Korten hadde der finnes fætre av nummeren som stod av tårnen. Ikke godt å vite hvordan det gikk ikke så veirane var konner nær skruvene eller røvrunnen, så ta kom det steg i verre til.
Nu var ikke annet kjær ombord av Tindalmi enn å få trådlig inn etter øren kjafte for søgjene jeg slå under at det var Hetta var med enda naturen, og der snakket vi ikke så negom tilbord. En eldre maur var færne kodgjene bant og hendingene, og var sånn av. Da han tar deg ut om morgenen, så tar hun at der hadde haft en kjaubat og trålen. Nei, ikke trygg vi her som. Ikke før enn der kom til førjer, og han sa myndene av kjaubatene bløven, og måtte han asanne, at så var. Men det var jeg utrolig for en som ikke har sett til på. Ja, hendingen spurtes nå, ja. Da jeg Tindalmi kom til førje var hendingen ved kjaubaten og var en stor tøyender i landet. Utvart vi har samrøv ved skiperen, en av samrøv i enn til taks og bei sosialen og dømmalating skriva av tilbord. Ringt var reisende til Ola og helt fra danska blæren og politikken om å få mynd av kjaubaten. Ola måtte ta først få filmen sendt han til havner og framkallet. Spurningen gjørtes eisende om at målet endegjald for det som hent var teimen. Men fra marine kom og vester av gamle hotellet i Moai at avhøyre skiparen og ærer av manningen. Ola var en herre som var vi i hotellet en sånn dag. Ja. Det passar. No. Så var det. Det så alvor sånt ut der høye menn saut og bleia og tjukkom baukom ved mynden av kjaubat og herskipen og øren. Ola var bare særlig mest ui at det ångstan i baukom stod i rei og stavon fortrålig eller hemmeligt. Så at ein og hver slapp ikke suttja til. Han hei ta finnes mynden av Vester som var framkallet i havn og hei hana viser og hotellet. De høy mennene hugget etter myndene så ut av beina veien at talan var om en sovjetisk kjaubat og hvert slæ han var. Men affære og samrøynga ved leierne i gamla Sovjet slukt hei vært trobult, så hei han i hørte tar omgang til næka atter. Og til tøyna skriva bløyene annars av fiskeførene i Rønt og i Norrbankan til Nord-Norra. Og imsa ærastene ved Nord-Norra hadde vært tarna i næka fiskeskapet. Der av avkjent og kjaubaten og stunden hadde vært så naskjer at han forkom og taim og fiskeraskapen, og her ble valgt han større pening å tapa. Ja. Ola får ikke vi at det Tindalmi. Han heldte kjempelig av fire, at han tømte ikke sted at det fiska kjaubater. Sedan var Tindalmi og selte saltsølene i havn, og i 1906 var trålaren opphøgter. Dette var Ola oppe av Norrland ved snelleskipen og rønten i Saltfiskavei. Her fikk han endan av tøyene ta i skjoldrott å være ombord. Eisne sylte han ved trålaren Johans Fonstad. Han var av kappan og ved Atlantsfæren, og her rønt var ved baten. Nokker år var han ved Lunebaten og Venus og Sandavai. Senast av skipet som han skulle vi åren han for opp av land, at arbeidet var vørekletter med Moai. Da jeg olaga stasjonen for han arbeidet flekavirsen med Moai. Her var han i heile 3-5 år, og var formøver av virksjon i 3 år. 60 år gammal Gavstan. Han heldur at kanskje hever han arbeidt langer, men ta stångte virkje. Hetta var ta tøyna ta i mong flekavirse i landet og låt og attor. Hetta einasta mynte som pappa nekkende jo selt, og han hadde ikke en gang tidlig han selv. Nei. Ja, det var snedtått. Det var snedtått. Er du tidlig nekva mynte? Er du fotograferer han ek? Nei, jeg fotograferer ikke slå. Nei, ta. Du har kjøpt apparat til Hammerfest. Og her? Ja, hva gjør du til han? Ja, ikke at det er. Nei. Lenge Appen var fotografer. Ja. Appen må begynt. Jeg var ikke må begynt. Ja.
Och det kom ju var det systran så ja? Ja. Men att så får nej, hon att Ja, jo, så får jag. ja. Ja. Det var hon som var fotograf för oss. Hon förde ju ut till norra där för fotograf. Var det så? Han och jag och Lux kallas han för det som Jo, som betalte, men att vad då det är länge så gärna. ja. Ja, ja. Men så fotografera igen. Så för han av det var till honom fotografera Arden, ja. Men det blev man inte rygg av till allt jag säger. Var fotograf. Så det som mynterna kom och så var det så snedjär och så den så luktes det kört och så. Det var alltid ofta finnas det. Det var också vid tog jag nu. Ja, ja. Det kan ska vara något där. Var det så där du blev fick intresse för det? Ja, det måste vara. Så det är ju inte jag någon 18. Och så det togs vi. Ja. Det var det. 3 attarlig. Det var nog mer. Ja. 3 attarlig. Ja. Det är fotograferat när tog bättre det är känt att tog det av mynden jag fotograferar. Det är så som är gammalt och inte jag vet inte alltså så då det var allt svart och vitt kanske det men aldrig var det är så ungt och så där på bön och forskjelliga ställen och så satt vi och ju bouchen i havet la böcker någon i havet alltså mynter och det är nek och det swimming i London och så Det är gott att ha minnast att då. Men nej. ja men det är som inte ajarna så kanske